Hallo, hallo alle sammen, og tusen hjertelig takk for å bli invitert. Vi fikk jo en veldig spennende utfordring i klimaomstillingsutvalget, og det er ikke hver dag to gamle statsråder, en fra Høyre og en fra SV, klarer å samarbeide så godt. Men vi ser jo nå at budskapet fra utvalget, det sildrer inn. Nylig hadde Kristelig Folkeparti landsmøte, og de vedtok eksplisitt å henvise til utvalgets anbefalinger når det gjelder oljepolitikken. Jeg skal komme litt tilbake til det. Først, hvem som var med. Og her ser dere ungdomsbilder av oss alle sammen. Det er lov å ljuge litt grann på alderen når man sender inn bilder på denne måten. Og her ser dere at det er bredt sammensatt med representanter fra næringsliv og politikk. Men også fire tunge økonomer som ofte brukes i offentlig utvalg. Steinar Holden, Didrik Lund, som er en av Norges eksperter på oljebeskatning, Hilde Bjørnland og Linda Nøstbakken, for å nevne noen av de som var der. Og vi oppførte oss som om vi skulle være et offentlig utvalg, og vi burde vært et offentlig utvalg, for vi er det eneste utvalget som egentlig har fått i oppdrag å se også nærmere på elefanten i rommet og petroleumspolitikken. Og her er bare litt mer om utvalget. Mandat, hvordan vi skulle ta utgangspunkt i en rask global energiomstilling i tråd med Parisavtalens mål, som altså må bringe oss til netto null utslipp i 2050. At vi skal beskrive en politikk som skal forberede, gjennomføre og håndtere konsekvensene av en sånn omstilling. Og at vi skulle foreslå en innretning av petroleumspolitikken som er forenlig med at klimamålene nås. En slags stresstest av norsk økonomi opp mot at vi lykkes med Parisavtalen. Her er også utgangspunktet fra mandatet, nemlig det som ligger til grunn for Parisavtalen, og en understreking av at det viktigste klimatiltaket, det er å erstatte fossile brensler eller sørge for at utslippene fra energi går dramatisk ned. Og hva det betyr for de landene som har hatt store inntekter knyttet til den fossile sektoren, som jo Norge er et viktig eksempel på. Det er veldig viktig å ha som utgangspunkt hvordan man jobber med å se på klimarisiko og klimaomstilling. Fordi da må man måle opp mot ulike scenarier i forhold til Parisavtalens mål. Og her ser dere en oversikt som kommer fra forskeren Glenn Peters, som jobber på CICERO, og som er en av verdens mest siterte forskere, som viser de forskjellige banene. Og Parisavtalens mål er altså at man skulle holde seg under 2 graders global oppvarming ved slutten av dette århundret, og tilstrebe seg å komme så lavt ned mot 1,5 grad som mulig. Men når dere ser den svarte linja, så ser dere at vi er jo allerede over 1 grad i globalt gjennomsnittstemperaturøkning i dag, og at banene går på en måte opp før de flater ut igjen, også når vi tar hensyn til ulike scenarier. Det er kort tid til vi skal ha konkrete resultater å vise til når det gjelder reduserte utslipp. For Parisavtalen, den krever raske, store utslippskutt. Og jo tidligere vi kommer i gang, jo slakere blir banen. Jo senere vi er ute, jo større må den jobben bli på et senere tidspunkt. Og her ser dere grafene ut fra 1,5 grad med lav overskridelse. Den røde er 1,5 grad med høy overskridelse, lav 2 grader, lav høy 2 grader. Men alle er jo omfattende kutt i løpet av kort tid. Og la meg bare ta et lite sidebreak til den forskningen vi har i forhold til reduserte klimautslipp i forbindelse med pandemien.
en så dramatisk omstilling som det vi var gjennom I år 2020, den reduserte globale utslipp med 7%. Og hvis vi skal nå Parisavtalens mål, så må vi redusere med nye 7% hvert eneste år fram mot 2050. Så det en gigantisk utfordring vi står overfor. Det lett å glemme å skryte av seg selv. Nå tenker jeg ikke personlig, men jeg tenker på hvordan Norge som nasjon har forvaltet oljeressursene. For det et helt unikt eksempel I verdens sammenheng. Det som de aller fleste land har gjort når de har funnet ikke fornybare ressurser som olje og gass, det at de har gitt bort de store inntektene til store multinasjonale selskaper. Befolkningen I landet like fattige som før, flere milliardærer på andre siden av kloden. De har ikke benyttet anledningen til å bygge opp kompetanse og kunnskap og utdanning og omstilling og nytt godt av alt det som en sånn fantastisk ressurs med en så stor grunnrente, altså det som verdien av å utnytte en naturressurs, kan føre til. Det har vi fått til. Og de aller fleste land de har svidda penger så fort de kom inn, med det resultat at resten av næringslivet I det landet de har gått under, og at de har svekka hele næringsstrukturen, mens vi har bygd opp et stort fond som gjør at vi har en buffer og kan være offensive I den omstillingen som vi skal igjennom. Vi møter en ny klimarisikovirkelighet, og det verdt å merke seg at politikken skjerpes hos Norges største kunde, altså EU. Den skjerpes verdens største kunde, nemlig Kina. Og nå har jeg glemt å legge til Biden, fordi det også helt andre signaler når det gjelder klimapolitikken I USA. Det første Biden gjorde var å melde USA inn igjen I Parisavtalen, og nå har de satt seg som mål netto nullutslipp I 2050, og har omfattende planer for hvordan de skal omstille amerikansk økonomi, blant annet gjennom elektrifisering. Så fornybarrevolusjonen tiltar over hele verden. Vi må selvfølgelig være særlig oppmerksomme på EU, fordi vi 100% med I EUs klimapolitikk. Og det betyr at våre egne nasjonale utslipp skal ned mellom 50-55% innen, og det ikke kvotepliktig sektor, det mulig jeg kommer tilbake til det, men det de som det I veldig stor grad I Norge, transport, landbruk, bygg. Men det som verdt å merke seg her, det jo at EU har satt seg som mål at de skal omforme EU til å være en moderne, ressurseffektiv og konkurranseøkonomi uten netto utslipp I 2050. Og de bruker European Green Deal som den måten de skal komme seg ut av de økonomiske utfordringene som alle tiltakene mot pandemien har gjennomført. Jeg så en oversikt her om dagen over som sammenlignet ulike lands, altså hvor grønne ulike lands omstillingspakker etter pandemien. Og der troner de fleste EU-land øverst som de grønneste krisepakkene, mens den norske krisepakka kommer langt bak I leksa og I selskap med land vi ellers ikke vil sammenligne oss med. Og det de skattesubsidiene som ble innført for olje- og petroleumssektoren som den viktigste årsaken til at det trekkes ned. Så ser vi at investorer, det kanskje noe av det som vi sier og ser tydeligst, fordi Parisavtalen ga en så klar retning for hvor vi skal. Og det var en skikkelig wake-up call til finanssektoren og investorer. Og de I veldig stor grad nå på leit etter hva grønt, hvordan måler vi grønt, hvordan kommer dette markedet til å utvikle seg, hva det som kommer til å være lønnsomt å investere I på sikt, og hvordan skal vi posisjonere oss. Og dette en oversikt som utvalget fikk lov å bruke etter at Harald Magnus Andreasen hadde vært og
holdt et innlegg for oss, som viser hvor sterk veksten i grønne aksjer, eller verdien i av grønne aksjer har vært, og tilsvarende alt som i rødt, det kull, tobakk, alkohol, atomvåpen, gambling, porno og forbrukerbanker, men helt på bånd kommer olje. Dette betyr jo ikke det samme som at ikke det mulig å tjene olje, eller penger på olje på kort sikt. Fordi avkastningen på kort sikt kan, avhengig av hvordan oljeprisen være stor, men usikkerheten i forhold til å investere på lang sikt veldig stor. Hele denne grønne omstillingen betyr at markedet for petroleumssektoren kommer til å endre seg. Det en ny virkelighet for oljeselskapene. Det en helt ny diskusjon om lønnsomhet og oljevirksomhet i Arktis. Og nå ser vi at markedet priser økte reserver negativt. Så det en ny dagsorden for oljeselskapene. Jeg skal ikke komme så mye inn på det her nå, men vi ser jo også at særlig de europeiske oljeselskapene i ferd med å nyorientere seg og mye mer snakke om at de også har ansvar for utslippene fra all den oljen og gassen som de selv selger. I varierende grad har de strategier for å investere i andre fornybare energikilder, mens de amerikanske olje- og gasselskapene i stor grad har som strategi å gå ned med flagget til topps. Statusen for norsk sokkel, nå dette fra Øystein Olsens årstall i fjor i februar, så jeg vet at det litt andre tall nå, men hovedbildet det samme. Vi har 87 aktive felt. Vi har 95 funn i allerede tildelte lisenser. Det tar i snitt 16 år fra leting og funn til produksjonsstart, så man må ha en veldig lang horisont i forhold til hvordan man beregner både selskapenes mulige avkastning og den samfunnsøkonomiske avkastningen. Og det betyr jo typisk at nye investeringer med 30 års horisont utgjør en voksende risiko, ikke sant? Man skal gjøre et funn, man skal investere, og fra funn til investering kan det ta 16 år, og deretter skal man se at man tjener penger i 30 år, og da skal altså verden være netto null. Ja, dette en oversikt som viser egentlig akkurat det samme poenget, nemlig hvor lang tid det tar fra man har gjort et funn og til man har full produksjon, og at denne tidshorisonten betydelig forlenget fra de første funnene vi hadde og til i dag. Det veldig interessant å se hvor mange som egentlig jobber direkte i petroleumsnæringen, og hvor mange leverandører det som avhengig av den petroleumsnæringen, men også hvor store endringer det har vært i løpet av kort tid. Dette bare endringene mellom 2015 og 2017, og dere husker at det før 2015 var det et betydelig oljeprisfall som har ført en omstrukturering av hele olje- og gassnæringen, og det har selvsagt skjedd endringer etterpå også. Men over en veldig kort tid. For det første så det jo viktig å se at den nest nederste søylene der, det de som sysselsatt i den direkte utvinningen av råolje og naturgass og rødtransport. Og det er ned mot 20 000 personer. Så det alle de arbeidsplassene rundt, når vi tar utgangspunkt i de 140 000 sysselsatte, som også ekstremt viktig, både når det gjelder sysselsatte og når det gjelder verdiskapning knyttet til dette. Og det som det norske arbeidsmarkedet har vist i tidligere tider og over tid, her også et lite øyeblikksbilde mellom 2018 og 2019, bare for å vise hvor stor den omstillingen Og det at vi hadde en netto økning i antall arbeidsplasser fra 1. juli 2018 til 1. juli 2019
dette jeg tenker at dette litt sånn mer normalsituasjon enn pandemisituasjon. Netto økning på 58 000. Og den undersøkelsen viser at vi har en betydelig gjennomstrømming, fordi det ble 250 000 jobber borte I Norge mellom juli 2018 og 2019, men I samme tidsrum ble det etablert 309 000 nye jobber. Og det viser at vi har mekanismer på en måte I norsk økonomi, I den norske samarbeidsmodellen mellom partene I arbeidslivet, hvordan sentralbanken jobber I forhold til rente og så videre, så vi har buffere og politikk som hjelper oss I den omstillingen til nye arbeidsplasser. Men det blir jo en betydelig utfordring når det blir færre årsverk I petroleumsnæringen, fordi at vi har hatt en ekstremt høy verdiskaping knyttet til petroleumsnæringen, som vi ikke kan forvente I noen andre bransjer som nå kan komme opp som til erstatning når vi ser på arbeidsplassene. Og vi ser at vi har en betydelig utfordring fordi at de mest petroleumsavhengige arbeidsplassene, de hoper seg opp I noen distrikter. Nå det riktig nok sånn at Oslo-området har de fleste, eller det området som har flest I antall arbeidsplasser knyttet til petroleumsnæringen. Men der det jo også et større arbeidsmarked og større fleksibilitet. Så det noen distrikter som særlig utsatt, og vi skal løfte I flokk, så vi må ha et særlig blikk på det. Og så det jo viktig å se om denne jobbskapingen som vi skal oppnå, bør I stor grad skje I konkurransutsatt virksomhet, fordi vi må ha alternative verdiskaping og inntekter. Og her jeg tatt med en, fordi I veldig stor grad av våre eksportinntekter har jo kommet fra olje- og gassvirksomheten. Og når du ser på begynnelsen av 2000-tallet, så har det vært liksom en sånn bue opp, og nå som vi på 2020, 2019 siste der, så vi på en måte nede på samme nivå som vi var på begynnelsen av 2000-tallet. Og andre næringer har tatt seg opp og utgjør en større del. Men det klart at når den pila kommer til å gå videre nedover, så det andre næringer som opp å stå og være med å skaffe oss eksportinntekter, sånn at vi varetar en handelsbalanse. Nå det jo mulig å ivareta handelsbalansen på flere måter. Det også mulig å tenke seg at vi erstatter eksport av norskproduserte varer, men dette en veldig viktig dimensjon som vi skal ha med oss. Fordi altså, olje- og gassindustrien har jo også vært store importører av varer. Så til utgangspunktet for det som anbefalingene fra utvalget. Vi må redusere nasjonens klimarisiko og gjøre oss mindre oljeavhengige, og det behov for et taktskifte I den omstillingen. Den omstillingen kommer til å være mer vellykket og mindre svertefull jo tidligere vi kommer I gang. Utfordringene må forstås ovenfra og løses nedenfra. Det ikke de som vet av de overordnede politiske rammene som faktisk skaper jobbene lokalt, men her må det være et samspill. Og det må være tiltak innenfor nøkterne økonomiske rammer, fordi vi vet at det mange oppgaver å løse fremover. Så vårt utgangspunkt har vært at vi kan ikke over tid kaste mange milliarder med begge hender på alle gode forslag. Vi må komme med forslag som bidrar til at det kommer opp nye vekstnæringer som raskt kan stå på egne bein. Og jeg mener at dette I veldig stor grad handler om den vellykka oljeindustrihistorien som vi har hatt I Norge, som jeg var inne på. Fase 1, bygge ut, bygge kompetanse. Fase 2, sørge for at vi har et oljefond og en buffer. Fase 3, klarer vi denne overgangen uten store tap for enkeltpersoner, for enkeltdistrikter, for nasjonen, da har vi virkelig klart en kjempestor og viktig omstilling. En av grunnene til at vi nok ligger etter mange EU-land I denne omstillingen jo at det
at vi kan på en måte lene oss tilbake på en så viktig sektor som nå den som kommer til å gjennomføre den, eller gjennomgå den største omstillingen. Vi veldig klare I utvalget på at klimaomstillingen krever omstillingslederskap. Altså, storting, regjering, alle må si, det vårt mål at vi skal til netto null utslipp I 2050. Og det må alle bedrifter si, og det må alle fylker si, og det må alle kommuner si, og så videre, hvis vi skal nå Parisavtalens mål. Og det gjøres globalt sett, som jeg var inne på. Så det også sånn at de som tenker at kan vi ikke vente litt, de følger ikke med I timen. Det må lages strategier I alle samfunnssektorer for å nå dette målet. Vi må ha forpliktende nasjonale omstillingsstrategier. Det må ligge til grunn for offentlig eierskap og offentlig innkjøp. Offentlig innkjøp jo en viktig del av regjeringens og den klimaplanen som Stortinget akkurat har vedtatt. Og så må man ha folk med seg. Fordi man må både kommunisere til folk hva det som nødvendig for dette, men man må også tenke gjennom hvordan man setter sammen politikk. Det ikke hvert eneste klimavirkemiddel som for eksempel kan ta hensyn til distrikter og til fordeling, men det andre virkemidler som kan koble sammen. For hvis man ikke sørger for å ha aksept for, ikke bare for at klimaendringene skjer, som det jo brei enighet om I Norge, det nesten ingen klimafornektere I Norge, men kontroversene nå begynner jo å bli rundt den politikken som skal gjennomføres for å nå målene. Så vet vi at olja kommer til å være viktig lenge for Norge, men klimarisikoen kommer til å øke, og I nedgangsfasen så blir det økende risiko for lav lønnsomhet. Staten og selskapenes interesser vil ikke være sammenfallende I fremtiden på samme måte som før. Selskapene tar hensyn til egen risiko selvfølgelig. Det ligger på en måte til grunn I den tankegangen som man har rundt rammene for petroleumsvirksomheten, at det selskapene mener lønnsomt, det også samfunnsøkonomisk lønnsomt. Utvalget mener at den symbiosen ikke like relevant fremover, fordi selskapene kan få best avkastning på sin kunnskap, teknologi, realkapital ved å fortsette I petroleumsvirksomheten, men samfunnet som sådan kan ha interesse av og flytte de ressursene og de hodene og den innsatsen til nye vekstnæringer. Og så har vi særlig etter de skatteendringene som Stortinget vedtok I fjor, så det sånn at prosjekter som var som ikke var lønnsomme før skatt, de lønnsomme etter skatt. Og når man innfører den typen insentiver, så kan man få investeringer I prosjekter som ikke samfunnsøkonomisk lønnsomme. Sånn at rammebetingelsene for en ny risikovirkelighet, det å redusere risikoen for at vi gjør samfunnsøkonomiske ulønnsomme investeringer og redusere sårbarheten I en overgang. Og det vi risikerer selvfølgelig tap I enkeltprosjekter, men også at vi kommer for sent I gang I den økonomiske omstillingen, og ikke minst at alle rundt, husker dere fra den 140 000 arbeidsplasser plaksjen, at alle rundt leverandørindustrien og alle som leverer tjenester kommer for sent I gang med å gjennomføre det grønne skiftet for sitt hånd. Så skal jeg gå gjennom noen hovedpunkter på det som ny oljepolitikk, men jeg skal passe på tida, så jeg også kommer inn på det som alternativet. Det som utvalget sier at det mest effektive hvis man ønsker å redusere klimarisiko, det å begrense utdeling av nye lisenser. Det ubyråkratisk, det koster ikke noe, det veldig målrettet. Så utvalget anbefaler at fremtidige lisenstildelinger må begrenses til utvidelser eller forlengelse knyttet til allerede eksisterende produksjon I modne områder, de såkalt forhåndsdefinerte områdene, der det finnes infrastruktur, trenger ikke til kostnadene med å bygge ut ny, og hvor klimarisikoen
vil være lavest. Og hvis verden skulle komme til en kjempeeffektiv fangst og lagring av CO2, så dette et prinsipp som man kan ta på nytt. Det kan være et moratorium. Så anbefaler vi at man stresstester klimarisiko for plan og utbygging og drift, de såkalte puddene, for hvert felt, og at man måler det opp mot ambisjonene i Parisavtalen. Vil dette være lønnsomt dersom vi lykkes med Parisavtalen? Og så vi veldig tydelige på at vi ønsker en nøytral petroleumsbeskatning, og at man reverserer de endringene som ble gjort, men også at det skatteregimen som var før de endringene ikke kommer til å tjene oss vel i fremtiden. Og så de øvrige anbefalingene, og her det et forslag som et bredt flertall i utvalget står bak, og som interessant. Vi ser at vi kan tenke oss at man prøver å finne noen måter hvor vi kan både ha et virkemiddel for å redusere klimarisiko på sokkelen, men også sørge for at man har en mulig finansieringskilde til omstilling. Og derfor så foreslår et flertall i utvalget en omstillingsavgift på produksjon, altså de utslippene som vi i dag ikke svarer for fordi de ikke skjer fra den norske territoriet, men som de landene som importerer olje og gass svarer for. Og på sikt kan man kanskje sørge for at den blir gradert eller at man får refusjon dersom det fangst og lagring i den andre enden. Og det kanskje en slags parallell til noe av det som noen av dere vet om, nemlig NOx-fondet, som har bidratt til finansiering av en omfattende omstilling på sjøfart og fiskeriflåten. Ja, der ser dere at vi også foreslår å øremerke en sånn proveny, sånn at det blir en veldig klar omstillingsfinansiering. Her det noen punkter om hvorfor olje- og gassvirksomheten så viktig for den omstillingen vi skal igjennom. Vi har en veldig stor kompetanseformue blant de som har vært med å bygge opp oljeeventyret, som vi må benytte under omstillingen, og som kan bidra til utvikling av nye teknologier og så videre, og det kan skape utviklingsmuligheter for andre næringer også. Og vi må utnytte de verdiskapingsmulighetene som vi har i tiden. Utgangspunktet vårt at ingen enkeltnæring på grunn av den ekstra profitten som innenfor olje og gass, altså denne grunnrenta som jeg har vært innom, så kan ikke noen enkeltnæringer, kan ikke forvente at noen kommer opp i den typen lønnsomhet som vi har hatt i petroleumsnæringen. Vi må bli et mer vanlig land med mer vanlig næringsstruktur. Og vi må satse på en klimapolitikk som både dreier seg om reguleringer, som dreier seg om pris på utslipp, som dreier seg om forutsigbare rammebetingelser for alle som skal ta investeringsbeslutninger og satse fremover. Og vi må sørge for at vi har den kompetansen og forskningen som vi trenger. Med, som jeg var inne på innledningsvis, forpliktende nasjonale omstillingsstrategier. Og så peker vi på 6 forskjellige områder. På elektrifisering mener vi at vi kan ha det hårete målet å bli verdensledende. Eller vi mener at vi verdensledende på fornybar kraft, men veldig mange puster oss nå i nakken. Vi anbefaler å bygge ut mer fornybar kraft. Et flertall anbefaler at vi skal bygge flere utenlandskabler for å kunne veksle med Europa, men også fordi at elektrifisering i Norge krever mer kraft. Så har vi en stor verdi i bioøkonomien og utnytte det samlet potensialet av bioøkonomi. Og da tenker vi ikke bare skog, vi tenker også havbruk og fiskeri. Og vi tenker ny teknologi og digitalisering. Karbonfangst og lagring Norge faktisk eksperter på, men det veldig få fullskala anlegg rundt omkring i verden. Sist jeg telte så tror jeg vi var oppe i 19. Men Mongstad-prosjektet, altså de gasskraftverkene på land, ble det egentlig aldri noe særlig ut av.
Men CCS-prosjektet på Mongstad, som ble en et pilotanlegg, som har testet ut nå veldig mange forskjellige teknologier, det leverer nå på månelandingen, fordi at teknologiene har kommet så langt. Det som vi mangler her, det gode forretningsmodeller som gjør at dette blir lønnsomt, selv om, eller, og, selv om prisen på å slippe ut klimagasser lav, da det en utfordring å få det til. Men her har vi nå dette Langskip-prosjektet, We are Northern Light, vi har store muligheter til å lage en verdikjede som henter eller man får si hvor man renser punktutslipp, skiper CO2 til Nordsjøen, lager den der, lagrer den der, og vi har lang erfaring med at det funker. Så peker vi på hydrogen som en nasjonal strategi, og med fangst og lagring av CO2 så kan blått hydrogen fra naturgass være aktuelt. Det riktig nok ikke noen eksplisitt etterspørsel etter det i EU-området nå. Der det grønt hydrogen som først og fremst fremheves. Men det klart at her ligger det jo en mulighet for naturgass hvis man får til fangst og lagring på en betryggende måte. Og hvis ikke lekkasje fra hydrogen har en klimaeffekt, det et av de viktige forskningsprosjektene som vi holder på med nå for å kartlegge. Og det har en klimaeffekt, spørsmålet hvor stor den. Men vi må passe på at ikke det kommer noen dårlige nyheter om hydrogen etter at vi har satsa offensivt for å bygge opp hydrogen med CCS. Så EU veldig offensiv på sirkulær økonomi. Her vi bakpå, men vi kommer oss forhåpentligvis. Ikke sant? Vi overforbruker ressurser på kloden. Vi kan ikke fortsette på denne måten. Det utvikles mange veldig gode forretningsideer om hvordan man kan tjene penger uten å forbruke stadig mer, gjennom å dele, gjennom å gjenvinne, gjennom å få til mange flere, hva skal jeg si, kollektive forretningsmodeller. Og ny teknologi gjør jo at det har en helt annen mulighet enn før. Og det siste punktet vi trekker fram, det jo at vi har et av verdens største fond. Vi bør sørge for at det verdensledende når det gjelder å forstå klimarisiko, og når det gjelder å handle i tråd med risiko, og når det gjelder hvordan man bruker de investeringsmulighetene som klimaomstilling medfører. Og jeg nylig blitt oppnevnt i en ekspertgruppe fra Finansdepartementet, som skal komme med anbefalinger om oljefondets håndtering av klimarisiko og investeringsmuligheter knyttet til det. Men det samme bør vi jo ha som eiere i statlige og private selskaper. Staten jo inne på eiersiden i noen tilfeller som dominerende eier, men i andre tilfeller som en mindre eier. Også de eierposisjonene bør brukes. Ja, og da var jeg på en veldig kort oppsummering av de lovende og viktige satsingsområdene. Utvalget går ikke inn og har meninger om hvilken teknologi eller hvilken av disse som kommer til å vinne. Det vil si vi mener jo at vi ligger langt fremme på elektrifisering og at vi må bruke de fortrinnene vi har der. Med, og det ser vi jo kommer nå med batterier og så videre. Og så vi tydelige på de mer generelle virkemidlene som kan få opp disse andre bransjene her. Da sier jeg takk for meg innledningsvis. Jeg ser at det kommer noen spørsmål i Q&A, og jeg følger med videre, og så prøver jeg å svare underveis. Godt å høre, Kristin. Tusen takk for et innsiktsfullt innlegg. Vi tar ett av de spørsmålene nå, direkte, tenker jeg. Det var det første fra Ola Dimmen. Det langt, men sånn som jeg forstår det, så spør han her om, egentlig, om det finnes analyser og kunnskap knyttet til kostnaden og realismen i mengden negative utslipp som nødvendig om dagens petroleumsnæring skal videreføres. Har du tanker om det? Det korte svaret nei. Og det en veldig stor utfordring i forhold til alle de framskrivingene og scenariene som man har, og som bringer oss til halvannen grad, eller ned mot halvannen grad, da, under to grader.
at den har en ukjent som heter negative utslipp, og som vi ikke hverken har pris på, eller teknologi på, eller egentlig en plan for hvordan, hvordan man skal gjennomføre. Så det er virkelig den ømme tå i hele debatten om realismen i klimamålene.